til at jeg er muslim. Jeg er en budbringer. Jeg kommer med en advarsel. Er det virkelig det her, det dere vil? Og til alle som har lyst til å gjøre opp for seg selv, så er tiden inne. Bær vitne til at jeg er muslim. Ti år etter Utøya, igjen er det en nordmann som går amok. Ja. Ja, og så lurer man jo på, hva er det med Norge? Ja, og i mellomtiden var det Manshaus, ikke sant? Ja. Som jo også ble trekt frem i den sammenhengen. Ja. Ja, så lurer de på det. Men det andre aspektet er jo det med hvor følsomt det er rundt informasjonen i akkurat denne saken. For da kommer det inn at han er konvertitt. Og det gjør saken enda mer følsom. Ja. Fordi da vil ikke politiet legge alle kort på bordet og stille alle, og heller ikke pressen vil stille alle relevante spørsmål. Og der kommer du inn, fordi det, du gjør det. Ja, jeg la jo merke til, altså, siden vi snakker om dette, at helt i starten av etterforskningen, når politiet uttalte seg de første gangene, første døgnene, så var det politimester Sæverud. Sæverud, ja. Ja, som uttalte, takk, ja, som uttalte seg, og det var, så vidt jeg husker, han som sa at, som ga den opplysningen at han var en konvertitt til islam, denne siktede som de hadde pågrepet. Siden hen så har det vært politiinspektør Omholt, Per Thomas Omholt, som har tatt over, og altså etter at det først var snakk om konvertitt til islam, så ble det nok så fort tatt ned. Det gikk et par dager. Da kom politiet med disse merkelige uttalsene om at han ikke opptrådde slik som muslimer pleier. Ja. Det var jo meget, meget spesielt. Det er jo litt pussy da, hvis man tror at en muslim går rundt med et skilt på brystet, eller går og ber i parken på offentlig sted, eller der det er synlig for alle. Det tror ikke jeg, det tror jeg knapt noen tror. Men det vi ser er at Norge, så vel som Vesteuropa, tenker jeg på både tyske, britiske, franske politi, tydeligvis har fått politiske instruksjoner om hvordan de skal behandle terrorsaker hvor enten høyreekstreme eller islamister er involvert. Og de behandles på helt forskjellige måter. Ja, det er flere som kommenterer dette og lurer på hva som skjer. Altså, så lurer på akkurat det samme. Ja. Og det, hva skal du si, altså, det har vi virket som, inntrykket mitt, det er et inntrykk da, taler for det, er at dette, nå skal dette dysses ned. Ja. For eksempel, du hadde også den opplysningen som nevnte oss her på fredag, vel, var det vel, at som Dagbladet skrev, altså med, siterte barndomsvennen til Bråten på, at han dro til et islamsk land for å lære. Det er fremdeles ingen som har kommentert eller gått videre på denne opplysningen. Dokument kan ikke gå videre på det, fordi vi vet ikke identiteten til denne barndomsvenn, eller så hadde vi jo selvfølgelig tatt kontakt og spurt. Men det kan vi ikke. TV 2 og Dagbladet som hadde opplysningen, de kjenner identiteten, og jeg tror flere medier gjør det. Jeg er ikke klar over om kanskje flere. Men likevel, nå har det gått 3 dager. Ingen som spør.